for the win! Ok, da vi I gang. Jeg må bare skru ned lyden min litt grann her. Ja, kødder. Jeg vet ikke hvordan dette blir, men vi prøver 11%. Jeg vet ikke, jeg er faen meg 6:30 på morgenen. Det jo sjukt med... Vi får jo 11... Åh, det sant det! Det altså død, det altså vist å melde titan på... Åh, oh my god, det dør! Flyg! Herregud! Åh, drepen! Kill that noob! Bomber shot! Nå ser jeg det! Pang! Åh, oh, nice! Han har vært corner, da. Forresten er sånn klikke på ting her, hvis du ikke har den. Corner! Oi, sjekk på den, da. Klikke på ting? Bare minus ja, det sånn, spirit, sånn, men jeg skal ha ting du kan klikke på å lese her. Yes. Åh, ja, det er sånn, origins. Åh, oh, ok. Åh, bullshit, jeg fikk ikke achievement. Har du den sett det? Du vet, altså, vise achievementen din, hvor mange raids vi... Nei, hvor mange rares vi har tatt. Åh, ja. Det oh, ja. Dette har vi fått av nå i natt. Vi startet sånn cirka, når vi startet? Jeg tror vi startet i to tida. To tida, ja. Ok, greit, da går vi finne neste. Da kan vi ta en orange bort på her. Eller dekk startet i to tida, mens jeg fortsatt driver... Nå, jeg starter level 88, da. Åh, fy faen. Skal vi se lett dette her går, det garantert jeg er bort på, vet du. Ja, ja. Vi har rett og slett... 3, 2, 1... Vush! Mykker jeg av! Nei, det kom ingen! No! Fail! No! Drit ut. Drit ut. Ok, nå takker jeg en rosa duden. Åh. Oh. Rosa duden. Vi må slutte å si det der, for ellers er den ikke der. Jo, nå er den der, for nå sier jeg det. Åh, oh, no! Det beste av alt er at vi får sikkert fint med oss alle på mikken nå, vet du. Ja. For en god skyld. Ja. Ja, for nå er alle skrudd ned. Så hører vi ikke Joakim som høres ut som det sitter bak deg, bare skriker ned i brød. Skikselig unge. Åh. Hæ? Sitter på med deg nå, nei, nå sitter man med Joakim. Ja, du gjør det. Jeg er det eneste med sånn stusselig gaming, da. Matvrak. Ja, matvrak, det er det eneste. Du har mister... Destroyer. Du spiller bare på Crazy Bomb, men du har ikke... Du skulle faen meg fått med det hele Rare Hunting Session på greia da. Kunne ha tatt hele achievementen sånn i ett strekk. Det er det ikke mange som får til. Joakim, fly over Alex. Skal jeg hoppe fra drage til drage? Litt ned. Oi! Oi, oh, ok. Der var den ja, Spriggen. Ok. Hvor er den? Han er oppe på båten her. Det er sånn... ja, han er da. Apekattud. Ja, her var jeg i stab, men da var han ikke der. Eller han pillet han, altså. Det er kul. Nå gjør han strykk. Gå bort, stygge! Sånn da. Nå fikk han bakover. 3, 2, 1, PANG! Oi! Og så PANG! Åh! Åh, det har jeg skått den nå. Og det er bare varlok, vet du, da kan jeg gjøre det. Oi, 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 oi! Interrupt av noe dritten der, åh! Take banana! The banana of doom! Banana som sier PANG! Banana som sier doom! Så dropper han sikkert den der banan-greia nå, da. Nei, det skal han ikke gjøre, da. Det er banan som du! Hva hvis du gjør det, da? Hvis du ser et dropper, da skal jeg se et glisart. Nei, det skal du ikke. Jeg droppa, det vil jeg. Nei, det er ikke en gåse, det skal jeg vedde på. Enda en slik tur i banen. Det er bare ennå, hvis du dropper noe, så da... Var det enda? Nå vant jeg for en gang selv. Masse ghost her i Norge, ja. Veldig masse, ok. Greit, hvem skal vi ta nå? Okay. Jeg skannet absolutt alle nå. Mangler noen i Dread Base da. Skal vi ta bort catchen da? Vi får ikke gjort det, kanskje? Da må jeg logge ut og inn i så fall. Åh, nei. Her kommer jeg! Samme, vi trenger ikke den, vi vet hvem det må være igjen. Her kommer jeg med heksekost. Jeg er ikke helt sikker på, jeg må sjekke ut hvem jeg mangler. Jeg synes det er dumt at den er heksekosten. Det er du skjært hvor mange mangler dere. Jeg mangler en... Echelon. Echelon? Et par stykker. What the hell? Du, har du... Fann, vi har X-Men fått å finne rares, da? Echelon, han er... Han er i Kailongen. Ja, CT hadde levelet for lengst hvis han ikke hadde gått etter rares. Ja, men nå gjør jeg at det er bare for å ha noe å finne på.
Ja, sant. Du faen, du ser ikke mer på filmen nå. Nei, det ikke fullt så lett å bytte kamera her. Jeg rett bak deg. Joho! Å nei! Å nei, det var så tragisk. Da ser på deg. Hei, oi! Jon der, ja. Nei, det kalles Jondir. Jondir! Det sånn traktor, det. Traktor? Ja, vi skal sløse mot en traktor. Her kommer jeg med søppelbøtte og... Nei, søppelbøtte, det er vel... Oi, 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 farlig! Oi, dobbelt! Dobbelt! Kjøttet var farlig. Og så kjenne det tapers... Nei. Taperskyldpadde som kommer. Jeg trodde den ratt gikk på meg, skjønner du, for den... Pass på, skyldpadde er vondt til deg. Kjønne. Får kanskje hile petten nå, stakkars dyre. Vi har voldtatt hardt her. Jeg tenker hardt med spanen min. Er det noe det? Klått. Det er i hvert fall fjerde gangen den handsken der har droppet i dag. Det er sånn bare, vi har sånn bare collection med gear. Vi kan snart starte sånn motorbutikk. Men Alex, du tjener fett gul på finne rares da. Det gjør jeg. Da, 334 konkret, såpass ja. Ok, jeg er jo på den måten. Jeg har fått noen penger da. Jo, jeg fly over nå. Nå skal jeg prøve å komme opp. Ripper du den nå, eller? Kan vi ta ripper du den og kjøre inn i et andre sted da? Jeg har vel tatt alle her. Thank you, Joachim. Vær så god. Achievement da. Achievement da, optom! Tatt alle her bort fra Galeon. Galeon, han som skal finne. Han klarer å finne, Alex. Fort nykker fort, ass. Hva er det som er så spesielt med han da? Her var vi akkurat og drepte. Det er Burlboss. Åh. Så dobbelt mont? Nei. Hæ? Hva er det som mont da? En kodo, tror jeg. Åh, det er den tjukke feite dritten, ja. Han skulle vært her, ikke sant? Nei. Det finnes bare to koder fra Allianza. Kodo, Burlfest og en dag. Han oransje oppi her, han er her, han vet jeg er her. Han har alltid vært her når jeg er her, i hvert fall. 1, 2, 3, og... Jeg får det ikke med på min, da. Åh, faen. Fikk du ikke noe? Nei. Faen, jeg drev noe flaut. Omg! Jeg kan gå og henge meg selv, jeg nå. Ok, kan jeg få gull av denne? Nei. Åh. Ok, Garlok, det er faktisk en jeg mangler. Jeg har skannet den da, men han skal være borte etter lyseblå her. Vi kan godt kikke på han. Joachim, jeg trenger mastery, ikke sant? Mastery? Ja. Hva mener du? Åja, vi stikk ned. Vi stikk ned først, vi sjekker at det er en Lake of Stars nedi der, for han kan droppe pet. Det er tøff og tøff. Pet skader ikke. Åh, det var en av Tyrell Deathshaker. Charger. Skal vi ha CT langt bak. Der er dekk. Joho! Her kommer vi! Og så bare unnmante vi ikke da. Han her er nok her. Eller har jeg sagt det mellom noe, men... Ok, jeg håper han er her, for han er litt artig. For han får pikker av, da. Han er ikke her. No. Mi. Vent litt, jeg skal bare bruke en annen mat. Ok, monken, da. Du får si ifra om han er her. Skannet du nå? Du flyver ned 10. Ja, det er panter. Det er panter, han sånn. Ja, ja. Er det sånn expansion-dritt? Nei, det koster 40 kvart. Der er dette hullet, ass. Hen da. Er den nede? Det er en professional-sort antagelig, men jeg vet ikke. Apekatten, makker. Nei, det er snøy, da hadde jeg visst den, men. Åh, sikkert, hadde du ikke hørt? CT satt du på med meg? Nei, det gjorde du ikke. Nei, jeg sitter på med jakken. Ok. Jeg er like bak deg. Da er det... Over til en Omni-satt, selv om vi har vel tatt den mange ganger her nå, men kanskje Snaila er der? Jeg har sjekket Snaila. Skal Snaila være rett bort ved her? Skal i midten altså? Midten cirka. Der du skannes da? Jeg har skannet liksom en gang, men det hadde skjedd den, tror jeg. Nei, han hadde ikke. Ja, men Dekk ser ut, det er bra, for han hadde han på rare skannes da. Det er han som ser. Ah, ok, det er ikke noe... Nei, vent litt, han kan jo være her da, vi har jo skannet han. Hæ? Nå? Nei, altså... Han der er dunnen som er sånn stalker... Det er snegle! Snegle, hvor da? Du må være grønn. Åh. Faen. Nøytralsnegle likvitte! Nei, vel. Han skyter vi på!
Nei vel, da dreper jeg. Men gammel ned! Pang! Ok. Kjøra på. Et lyd! Ok, skal vi se. Er det en taper inni her? Nei, der var det ikke. Nå tror jeg vi har mistet serveren nå, gutta. Mistet serveren? Hæ? Åh, vi som dominerte så hardt. Og så kommer det andre å take over. Ah, vent litt. Det kvester oss her, men ikke inn i der. Siste huset kan være her, tror jeg. 329 her er ikke sett den før. Her var den ikke. Kan vi drepe noen av seg her? Jeg har kvest. Men helst borti her, for her hadde jeg to kvester, tror jeg. Annika offer hadde to her og ikke borti der, men... Er det samme daily som det jeg har? Sikkert daily selv. Åh faen, det er ført. Nei, det er du som er daily. Ja, det er jeg. Hvordan? Jeg stikker, jeg. Siden. Hva faen? Stikker du? Hva skal du da? Asse. For hva da? Samme da, jeg driter også der. Egentlig. Nei, jeg skal legge ut item, men som jeg skulle bare selge for 40k, altså. Hva er det der, Knir? Se på hvordan prisen er først, skal jeg da. Ja, Kaide Darkner var ikke der, han. Hele A her tom, da. Å, herregud, tenk altså en roger i krytter level 90. Det begynner å bli litt for mye ut på dagen, nå, synes jeg. Hva mener du? Det begynner å logge inn, da, folk. Nei, den selger sikkert. Legg på 40k. Truer rare-spawninga våres. Hadde vært koselig å fått energimenten i dag, da. Jo, i dag, ja. Natt. Kveld. Jeg husker at det er i morgen kveld, vet du, Alex? Ja, det er jo det, men du må jo sove en gang, da. Ja, men det gjør vi midt på dagen. Har du sett det stygt? Da mamma kommer og ser oss sove i senga, og så kommer oss og valter oss mens vi ser. Det er bare skummelt. Jævlig skummelt. Det var alt takk hos meg hjemmelaget pizza. Oi! Der var den. Åh, han styggen der har tatt mange ganger igjen. Dette var han dere tenkte på, men vi kan godt ta den. Men drept altså momsa rundt først, for de er plagsomme. Killbank, ikke så langt kan det. Jeg skal putte inn litt... Nei, det vi liker å ha gold og alt sånt skitt der, da blir hjemme sted. Ja, jeg har en matchbank, tror jeg. Mats, ja. Også cooking match ligger offside-banken, men jeg vet ikke om jeg får gått inn på den, eller? Han kan bare se. Nå flakser fiender her! Det kan hende for lopp inn, tror jeg. Nice. Nå flakser fiender til helvete! Ok, det er nede på våren nå, ja, altså. Jeg har ikke ventet meg til dette der enda. Toolcrafting, faktisk. Jeg begynner faktisk å bli trøtt. Ja, det begynner å kjenne litt, ja, men... Det er noe til å legge sånn, altså. Det er et dobbelt dør, altså. Nei. Hør du den? Jeg våkner klokka ett, uansett. Ja, men det er for sånn dobbelt å legge seg nå. Hva vits med å legge seg, helt tatt? Ja, akkurat nå så er det... Kjente å angre veldig på deg i morgen. Ja, men jeg kjente å gjøre det. Klokka 12 kommer på angre veldig, men... Nei, for det bare ser vi at. Jo lengre jeg ser, jo lengre kan jeg være opp om å ta søndag. Det er jo der vi vil. Jeg skal ikke sove, hva? Ikke helt. Jeg er... Hvis jeg først døgner, så døgner jeg. Men... Det er av og til det går rett vest, for å si det på den måten. Jeg har lyst til å sove i morgen, liksom, da, fordi dere kan sove på nesten hele sønnen, tror jeg. Jeg pakker noe sovebitt, sant? Hvis du skulle sove bort hele sønnen nå, egentlig. Jeg vet ikke, jeg vet bare at jeg har veldig lyst på sånne der kebab i pita nå. Ja, fy faen, da hadde jeg gått der med, da. Kebab nå? Fy helvete, du. Skjønt ikke, da. Midt på natta, helvete er det tenkt med. Tenk meg... I slutt å tenke meg musa deres. Det heter stengt at morgen nå, altså. Det er klokka halv sju. Ja, nå tenker jeg meg datumusa. Klokka halv sju, det er morgen. Det er morgen, ja. Da var det vanlig stopp, er det ikke det? Oi da! Tror på noe nytt. Hva da?
Noe som jeg ikke har droppet før. Jeg tar ikke den, jeg tar healingen min. Ok. Oi, vent på meg, jeg får ikke kjemi. Ok, neste det Ledii the Stalker, han tok jo I sted. Jeg litt nysgjerrig på en Katir, ja. Har jeg han? Fy faen, det var dyrt. Har jeg Katir? Det har jeg ikke. Da får du vente på meg. Han, oh, lol, jeg vant begge. Har du sett mot han andre? Jeg tipper han står her, hvis han her. Jeg skulle ha fått solgt litt da, men... Nå han nok her. Jeg tror ikke en tjukken var her. Ok, vi kan sjekke etter en rosa duden, selv om jeg egentlig ikke har lyst for en sånn skikkelig stygg healer-tosk. Jeg hater folk som healer, men... Jeg kan interrupte tre ganger. Ok, for hølle det. Da har vi fem totalt. Kanskje seks hvis jeg får inn den siste, men det sånn channeling, eller... Det egentlig ikke interrupt, det bare at den blir interruptet for den blir flottet. Jo gjerne, jævla tosken. Bare lett den dø. Oi! Gå på da! Må vente når jeg veider. Faen, vi skulle angripe, vet du. Om jeg veider, vet du. Hva var det det var? Ja, men han hadde ikke evoida hvis du hadde angripet mens han hadde døva. Jo. Nei, for da hadde han gått på deg. Ja, men han hadde fått kille fortsatt. Jo, det var jeg vil på. Eller jeg tror han hadde fått kill I hvert fall. Det bare en ting å si da. Jeg vet noe å si hvis han ikke I gruppa våre, så vi får fargen. Og jeg sant, han gjør healing hvis det sant. Åh, gjorde den helt nå. Jeg trodde den skulle gå litt lenger før den begynte. Jævla... Da starter jeg. Ok, du starter, greit. Si frem når du har brukt opp dina. Det en gang når du bruker den opp. Ja, tre. Hvis du sa den, så blir det 50-50, ikke sant? Har du interrupt den med han da? Nei. Yes. Han har ikke gjort noe. Han mer glad I å spinne rundt den der tosken der, gitt. Der gikk jeg. Godt mye av både deres. Med gildbanken. Jeg må kanskje legge noe litt da, kanskje. To! Jeg la en matte nå, jeg spør. Nei, bare å legge inn cirka hvor vi har brukt da, cirka 50, det to hjulene som har blitt da. Som jeg har brukt. Ja. Så blir det en tall. Hvor mye har du brukt da? Gikk med en 12 nå, jeg to stunts igjen. Eller to interrupts mener jeg. Ok. Ja, kanskje 100 cirka da. Fikk ut som vi trengte om. Men jeg... Han liker å være svimmel den der. Jeg har brukt skummelt mye, tror jeg. Han har sikkert drøkket litt mye, så... Men jeg har lagt inn 1000 ut, så da det... Nå har jeg til meg! Rest for info. Ja, ok. Jeg kan... Jeg har om 3 sekunder. Nå har jeg! Tror faen ikke det blir nødvendig for en tosken der mer glad I å spinne. Nå har jeg 2 stykker. Spin me right round, baby right round. Jeg har ikke innsynet for at det en skummel sang. Den har jeg hørt før. På en sånn homside. Jeg vet ikke om jeg skal se om jeg har bedre, jeg må sjekke først. Hva jeg var å si, sa du? Stikkevegen som jeg... Åh, lol, jeg har den allerede. ...komposisjon som liker sånne litt kvalme ting og sånn. Jo da. Fatt det feil. Jo da. Norrlaks, han har jeg. Har du Norrlaks? Så lenge jeg ser den først. Sjekk på skjermenten din. Hvorfor tracker du den ikke? Blir jeg glad for det? Nei, jeg har den ikke. Ok, da sjekker vi etter en. Jeg har ikke skannet den I alt sånn. Ja, jeg får ikke skannet, jeg vet ikke hva som gjør det. Headless Ghost, det som var Q for det Headless Horseman. Er det 89? Nei, ja, for lenge siden. Jeg tror han en av de få som har gleden av å ikke ha blitt skannet med igjen da, så det... Der var den der. Tosken selv. Nei! For helvete skal jeg dra til ulen. Vent, det Dekon, igjen. Jeg har sånn døva. Han feiler jo drittakken på det. Åh, lol, han mister dritten liv. 84. 84. Alex, se her. Sjekk her. Dette her. Ja. Dette blir kalt Black Drake. Ja. Og fra Nord-Arns.
Det er skinnen på den som svart bare, så... Nei, det ikke svart den, for den Kom igjen, Deko, dø! Den brun. Dø! Kom igjen! Jeg vet du har lyst! Jeg vet du har lyst! Sær at hun klarer å... ...klare på Deko. Kom igjen, sette ut et helt sånn lilla ring nå, sånn at den døver hardt. Den mister faen meg mye lite. Ta på PvP, så vi kan ganke det hardt. Og da, ork! Jeg vet ikke nytt etterpå, den full epic. Nå, jeg tror han klarer å ta den alene, så jeg tror vi driter det. Ok, skal vi finne noe med ham? Fy faen, han har noe OPG her, ass. Ah, fokusen var klære her automatisk, det nice. Hvorfor har vi egentlig ikke gått dungeon enda? For det har vi vært litt for opptatt med Brayers. Ja, det var dritgøy. Ja, når fakt taket kom. Det liksom så fort folk begynner å logge på, så blir det et helvete. Sender opp. Jeg blir deilig da, nå har jeg 7143 gold. Snart fått meg da. Jeg har 8081 på Quizzomen. Vi sjekker at det er en hvite dun helt oppi hjørnet her, ja. Se på katter, trekk seg. Jeg har aldri funnet igjen den her. Katter? Jeg har ikke sett den engang. Jævla taperen. Får skaffe seg et liv her nå. Nei. Jeg liker ikke den der flying-dritten til... ...til... Men over hit opp, da? Pandaria. Den fuggeren, den... Pip-pip? Den fuggeren som er bygd av tre. Eller en sånn... Hva kan kalle dette her, da? Og flight-paten? Ja. Og ja, det er drage. Ja, da er det det. En drage som henger i tråd og dingler. Og stikke opp på Mount Everest den tør. Mount Everest, ass, fy faen. Ja. Vi har geniale, fritt, vilt, flygende fantasier på navn her. Ja, men jævlig dårlig fantasi, ass. Det er helt sjukt. Får sjekke om dette stygge arket her er nå, da. Det skal vel sikkert ikke være det. Hadde ikke gjort noe, men... Ark? Ja, jeg har hørt det kan spanne et ark her, en res-type. Hvor da, Alex? Oppe av fjellet. Ja, der da. Res-type of... jeg tror det var banken også, da. Faktisk, jeg vet ikke hvorfor, man. Har du begynt i banken? Nei, jeg fant den, altså. Er du som har denne? Ja. Er det Gilmont? Nei. Og jeg fikk den. Hva faen, vi driver om? Sjekk inne her om den er inne her, inne altså her i små husa, ikke veggen. Og jeg har skannet den, så... Her er den her, Stitch. Jo, gud, taper den her igjen, da. Hei, det er trøkt opp meg! Ok, han der må interruptes, hvis ikke får vi vondt. Ja, det er greit, da. Jeg har tre interrupts. Stønn, den er going crazy, er going... Bananas, ja. AV! Ok, greit. Jeg trodde han skulle treffe meg. Hva faen? Nå! Åh! Ja, jeg døva. Ja, døva. Ok, vær så god, petten. Jeg rakker rett og slett ikke. Du får prøve å... Prøve å komme deg tilbake, du da. Ja, men det kommer ikke for langt unna der. Nei. Men jeg kan ikke fly, vet du. Det er det verste. Nei, men det skal gå an å gå hit, da. I hvert fall. Alex, jeg har fått Tony's Grimlock, han har mange guards etter seg. Åja, jeg tror... Hvis den absolutt skal hete Skritch, da kan den ikke godt hete Stitch. Så kom Alex, ta den, skal jeg ta den alene? Jeg har tatt den, liksom. Så... Hvor mye koster det for å fly i Pandaria? Det er ikke mye... 3000 guld, tror jeg. 3000 guld? Det var jo det, du. Åh, jeg hadde nesten mye guld, det er enda mulig rart. Jeg hadde 10.000 guld innen jeg fikk... kjøpt månt, liksom. Du skal få 10.000 guld mens du lever i Pandaria. Nå er den dev snart. Jeg er her. Hvert øyeblikk. Ikke brun angripen, da! Nei, du har jo fått killen, liksom. Du får jo kille for den. Ja, men jeg skal ha looten. Ja, du får jo det, ja. Da dør jeg nå. Skal ikke faen meg klikke helt. Åh, oh, dette healet jeg. Det er faktisk døbba. Nei, faen. Ja. Jo, Joachim, men gammel er kattungen. Har ikke peil et år. Og så driver han fortsatt med å... Det er syk mors igjen da. Ja. Oh my god. Det smatter. Ja. Nå skal vi se at det er noe. Blå.
Lyseblå. Holy scrimlock, for faen! I'm getting raped here! Flyg! Lol. Random dungeon. Det der var random, ass. La oss være med. Skal vi gidde å gå? Det best kommentar ever, ass. Har du lett på dere tastaturbrettet ditt stille, du dytter ved komma mi? Det jeg synes var litt annet i meg, det bare at jeg skulle få det virkelig litt random ut, og det var litt random, så... Nå, men i helvete, blir angripet! Ta hva da? Der, kaller du datta skriker, da... Da har du ikke hørt Joachim skriker. Nei. Har du ikke sett nok av lolgames av mine? Hava, kaller du den? Nei, garanterer ikke. Ok! Nei. Nå prøver jeg en. Den er lyseblå. Stemmer, ja. Ok, kan vi kjøpe leveling-bukser nå? Nei. Nei. Han var ok. Bare heads. Du, nå jeg der Alex var for en og en halv time siden. Hvor da? På achievements. Jeg skal linke til gilden. Han der oransje-duden. Norrlaks The Outcast, han har jeg aldri fått med. Det sjukt, Marius. Og jeg hunter ikke rares engang. Også. Håper han er her, vær så snill, kom igjen. Han har ikke funnet før engang. Hvem? Jogu. Å, Norrlaks! Nei, hva er han vi misset i sted? Men, ja, ok, gå på. Back, hva er han til? Back, det er ikke mitt sak. Ja, jeg skal ta det. Nå puller meg ut, ass. Herregud. Jeg tenker meg. Hva er det de får med andre? Nei, nå... Vei til den petten din, hva er det moro? Sier er det vel... Bytter opp denne skiten der, ass. Du får en annen som er... Opp til en 600 skill coins. Jeg dør til et eller annet. Ja. Det er en toss som driver å gå opp her, da. Jeg dreper henne, ja. Faen. Vi har aldri klart en 500 land, da. Faen, bæsj, altså. Vi mangler en skrips, da. Nei, nå er den borte. Det er kjedelig professions, da. Professional, det er vanskelig. Det er ikke vanskelig, det er bare kjedelig. Jeg trodde det er interrupt av denne dritten, ja. Nei, da får jeg bare stønnen. Drapen. Jeg har tre quest jeg lever i lenge, ja. Nå hvis nå er det en ny en som jeg ikke har som har tatt nå, det er lenge siden. Hva da? En ny en som jeg ikke har. Jeg har ikke... Jeg har vært veldig produktiv natt da, når vi nesten har forfylt ut hele VR-scannen. Ja, hvis jeg sitter litt nærmest med hjørnet nå, så blir jeg til trøtt. Ja, skal du ha det? Nei, jeg skal bare få det achievement på. Følger meg litt lenger bort hit, ja. Det er et lyd! Å, gud, den har gått opp 20%. Må du sagt meg, ikke? Ja, for da vi tar en quest eller noen ting da, da. Jeg skal spenne på valget hjemme. Sayonara, best røyken med spjellet. Det er vi selger litt da, før vi går videre. Ok. Jeg kan ta. Jeg har... Fy faen, se her da. Dette er sykt, ass. Full bag? Ja. Jeg har ganske god plass i bagen min, men... Jeg har faktisk 50 plass i bagen min. Det er sjukt. Fylt opp hele den første, da. 26, 26, 24, 24. Prosit. Eller, ja, det er vel ikke det det heter, men nysing, nei, host, eller... Er det ingen som har ghost iron bars eller noe sånt? Kanskje. Er det skal man ha det etter, da? Få 600 engineering, jeg mangler bare litt sånne bars, så har jeg full skins. Jeg kan lage companions da. Vet du, du stikker ut med. Har du Borgen Darkfist? Den grønne? Antakeligvis ikke, for jeg har ikke drivet med så mye ute der. Ok, da stikker og knerter her nå da. Jævla, tolskitt skal dø. Skal vel knerte alle, du. Joachim. Ja. Husker du den der? Lord Blastingtons! Off. Oh my god! Of DOOM! Lord Blastington's scope of DOOM! Jeg skulle fant denne fonden da, for gud, lette grann fonden. Ja, det var rart. Jeg sier jo of DOOM hele tiden. Ja. Jeg vil angripe igjen der, for jeg har satt deg, skjønner du. Ah.
Ja, det var noen vi stod på. Ikke sett deg på noe. Yes. Skal jeg ha det på at den tullingen der er her? Der var den, ja. Det, nå må du vente på meg, da. Han har mye håp, ja. Men det er bare loven sin igjen, hvis det skjer med nå. Og lol, jeg vant begge ting, da. Jeg skjer med nå. Oi, ble han lovet litt fort, eller? Nei, da ble jeg nervøs. Og jeg likte Mason, ass. Ligner veldig på en sånn Deepon Mace, egentlig. Ja, den ligner på en Gladiator Mace. Au! Slutt å skype på meg, din jævel! Er du her? Er du skjellet? Hva faen? Jeg aner ikke hvorfor jeg ble det. Åh, det er debuff. En eller annen tosk som fant ut at det var jævlig artig å gjøre meg til skjellet. Skaff det liv. Jeg trodde det var litt oppfart. Størt at jeg gidder ikke å gå på raren en gang, vet du, for den er så... Det er så få folk på at det er ikke noe vits i. Det er så få folk på at det er ikke noe vits i, liksom... Vent litt. Åh, de var fulle. Åh, jeg måtte, sorry. Drep altså tosken da, for de gjør jævlig mye damage egentlig på petet. Mer enn den duden nesten. Jeg skjønner ikke, for han er egentlig halvveis elite. Han er elite. Ja. Alle rares han nå er elite, fordi de har sånn dragegreier rundt. Hvis de er bare vanlige rares, så har de ikke dette dragehuet på rare-merket sitt. Kom hit du nå. Jeg måtte ha et bilde av handuden nå. Alle skal være med i boka, vet du. Boka? Ja. Å herregud, det er en taper som ikke klarer å la være. Du var de taperene dine. Han må bare skyte på meg. Tosk, altså. Åh, så kjenner det flere. Ja da! Alle skal være med å slå på meg, vet du. Ja da! Jeg holder han her, ja. Så bare ta dem. Jeg mister ikke håpet av han Raven, så han kan ikke være elite akkurat. Ta den drøpene for lengst. Han er elite. Han drøpene for lengst. Nei. Det er bare å se på hvem er runding. Sikkert så har jeg sjuk tanking gear, for å si det sånn. Nei, men de er ikke så sterke. Nå er det ikke elite, for elite er sterke. Nei, ikke heller. Det er bare rart. Ja, det er det, men de er ikke så sterke alle sammen. Det er bare den sære tingene de står i som er sterke. Hvis du prøver å stå i dom, så mister du fort liv, skal jeg love deg. Så lilla. Selve duden er ikke noe sterke i det hele tatt. Død, katte! Det er min mat. De katter stjæler maten din, da. Ja. Hva er det du sitter med på deg? Oi, den har glitt og stamina, den var litt nice. Ligger det, du nå? Pus! Å, så fin pus! Ok, skal vi stikke ned rett i... Nei, vent litt! Det mangler ikke. Nesso Storakel! Han har vi ikke tatt, han er helt oppe og gokk ut vannet igjen. Ja, det er den, for han. Nå kan jeg eksplore det en gang, da. Jo, det er vel. Nei, det er ikke det. Det har du ikke. Jeg har ikke det. Jeg mangler sikkert han, vet du, det gjør jeg. Han er da sikkert, vet du, helt forever alone oppe på andre øya. Forever alone! Sitter han med en sånn flaske med en sånn papir i. Ja. Papir i en sånn flaskebottel som setter det på vannet, og så bare... Ja, for jeg bare lov, kom og drep meg! Du. Se på meg nå, hvis du ser meg. Du faen, må knuse stein her da. Jeg står stille. Hvor er du nå? Hva sa? Jeg står stille. Knuse stein her nå. Ja, nå må du... Oi, lol, du fant den. Å, du er på domtesten da. Ja. Det er jævlig gutt. Ok, da prøver vi slik her. Faen, dette går ikke! Ah! Åh, ei! Nei!
dette vanskelig å si. Og så går det om meg. Dømme jeg nå, da blir det flønt. Nå skal jeg sløse blinde der. Petten var den da. Han var det, vet du, det er det verste. Ryk og reis. Mammaen, får du pil i ryggen da? Eller rabba vart dette? Av. Don't care, sier han. Don't care, det skal du nå se på. Nei, en sånn feging som... Så vart den litt usynlig. Fail. Beste forsvaret, altså er å gå usynlig og liksom one-hitte, og så klarer du ikke å bli usynlig. Jogger en fail da. Jeg tror ikke familien hans er så stolt av den, for å si det sånn. Åh. Nei, han feiler rart på det. Det er derfor han får være langt, så ser jeg hvor mye han har drivet. Han ble forvist ut på en øye her, for han klarte ikke å gjøre en dritt. Nei, han var så klomsete. Taper. Sitter han med andre en jævla mob. Skal de mob-mob? Det er derfor han heter mob. Oi da! Han likte jeg! Nice. Jeg likte å få drept den tosken i det hele tatt. Jeg skal gjøre noe. Jeg skal fikse på X-plan. Yay! Jeg var... Ok... Chest. Er det noen herre mangler da? Tror ikke da, altså. Marnanners drepte jeg. Tidehunter drepte jeg. Drept alle der. Det blir bra her. Det er denne her... Det er den oransje Jade Forest, altså den... Ok, skal vi stikke dit? Vent da. Interlevel! Min? Ja. 461. Åh, det er ikke så langt bak deg. Skal vi bare stå og vente her på deg igjen da? 410. Ja, har du funnet noen? Nei, jeg tenkte jeg skulle stikke til Jade Forest. Ja, ja, ja. Finne den der oransje duden. Jeg mangler henne, sånn. Rett, dette her er level 8. Det er ikke sånn piskjøs, ja, det går bra. Skal vi se. Jeg har fire masse epics, båter. Mm, jeg har fire epics da. Og jeg har ni. Noen som er løgn ut da. Ja, jeg har i hvert fall ni. Ja, dårlig igjen. Nå skal jeg en gang. Skitikk mangler henne. Har det ikke vært å sleie av bondebussnuden? Oi, Alex, mangler du ikke mer enn tre eller noe sånt, men? Får den mount da? Nei, jeg får ingenting. Det er achievement. Det er jævlig dårlig, ass, at du ikke får den for det. Men det er såpass andre også, vet du. Hvis jeg liker liksom... Hvis jeg liker liksom... Hører det skikkelig suget til dette med... Nei, du får ingenting. Ja, men jeg har brukt omtrent hele... Okay. Det er jo denne achievement mot denne også. Flåsby. Dette er fra en Northrum og... Ja, jeg skjønner. Ja. Og disse får du ikke noe av alt. Det er achievement points. Folket her kan jo droppe disse epikene da. Kjenner du etter det? Ja? Nei, rett bak. Rett bak, blir du fly. Å ja, du har sånn autopilot, du. Hidden master. Nasent. Skal faen meg sjekke inn i her, for jeg fant sånne der smålig treasure-lignende. Nei, ikke noe stash inn i der, vet du. Hva jeg skrev nå da? Yes, jeg fikk explore av noe som jeg ikke hadde faktisk. Det er ikke ofte. Faen, søtter jeg så folk som er på det nå, de lemmer det. Det er tikk! Men altså folk som er på det nå, det... Åh, hikk og rape, det er slik det da folk... Hikk rape på rup! Nå, er du gild med altså andre personer dine, eller bare matrøk? Det var ikke noe fancy. Jeg lurer meg, for da skal jeg endre noten, ikke sant? Hvis det er folk her, så tror jeg de begynner å... Jeg har alt sitt, sant? Du, hva er det Anura i gilden egentlig driver med? Åh, han er her! Med AFK, han? Åh, jeg er fiss! Jep. Gå på. Si dere hvis du dropper noe som er tradable. Hva er det katta driver med? Leker. Ja, men det var mensen. Det er sikkert en stor eller noe sånt. Det var det etisk du fant, ikke sant? Var det deg som fant en rare, eller var det en? Ah, ja. Ikke bra, jeg skal ikke få flere.
Det var veldig mye lettere å finne enn det. Marius, det var veldig mye lettere enn jeg hadde trodd egentlig å få tak i alle serverser nå. Skal du få gjøre dette her i morgen klokka 4-6? Ja, hvis det noe som vanskelig å få tak i, skal det få tak i klokka 4-6. Nå vet vi det. Ja, men prøv i morgen 4-6 på dagen. Ja, vi begynte med 3-2-tida da. 3-3 var jo det beste da. Vær så snill, vær her, endelig, kom igjen. Alex, hvis du mangler så kan du ta kampen om bare. Jogge, der kan du. Jogge! Han er her, hvor er han? Hvor? Jeg får han i topp, ja. Det er en grotte her, tror jeg. Der må det være, ja. Kanskje den under bakken. Trykk på den, da. Vet du, trykk på den en gang, vet du. Jo, jeg trykket på den i sted, men... Jeg driver og flyr rundt i ringen, bare for å se. Det er helt koko, vet du. Den har sikkert denne bakken i en sånn spesiell hule, men... Hva faen er det da? Det er vanskelig å si, altså. Hva faen er det da? Nei, kødda. Stikk. Å, her er... Her er stoniske... Å, den står her! En stelfer! Nå har jeg fått igjen, da. Hva faen er det skott? Det er mulig. Slutt å skvette, da. Ja, men derfor... Ja, men mensen! Er det vi på den? Ja, altså? Du vet hvordan vondt, eller hvordan Razorpens kom her? Åja, det er... Jeg er håpløst. Hæ? Du vet aldri. Det er en Razor som dropper vondt. Den er som Tagros, men den er mer kjent, for den har jeg aldri sett før. Det er samme mount som den vi har brukt hele tiden, som du har søttet på, bare at den er lilla pigger, og så er den gråaktig. Men folk kan ikke sitte på den, da. Nei. Det er dumt. Flyr du selv en dag? Nei, ikke akkurat. Nei, tutt da. Jeg mangler 5 nå. Den røde. Åh, fy faen. Jeg tror ikke jeg mangler noe flere, eller? 41 KB igjen. Hopp alt for alt. Mangler du noen her? I så fall kan vi bare... Ja, åh! Ja, den der mangler, tror jeg. Halvet, altså, i det, ok. Stig, jeg kjører. Nei, en driver vi drøft, da. Nei. Ja, det... Tror du det er skvett falt? Åh! Han drekk ditt det! Rakk den det? Hvor er den da? Jeg tror den rakk det. Jeg ser det ikke engang. Nei, han døva, faen! Han fikk looten akkurat. Druiden døva. Ah, shit. Ok, greit. Blir det noen stygge skøven natt da? Hvordan, ass? Trenger jeg den? Ja, jeg trengte den. Ah, shit, da får vi komme til å være satt, da. Det er ikke gått ned, da. Vi er ikke ferdig. Ja, men har vi ikke tatt alle flere ganger, da? Ja, nei, jeg mangler jo noen, tror jeg. Jeg tror ikke du mangler noen her, skjønner du. Vi har tatt alle her. Eschelon. Han er ikke her. Norrlax. Lol. Er det to Norrlax, eller? Ja, det er en som heter Norrlax, eller en som heter Norrlax... Ja, gud, det er Outcast. Ja. Hva med Snorlax, da? Snorlax. Snorlax. Ja. Han er bare feit. Er det noen her, da? Koronitten Waterstrider? Nei. Det er ikke noen her jeg mangler, heller, egentlig. Sjekk om det er noen her du mangler. Da kan ikke jeg vete, da. Linken har skimenten, da. Skal vi sjekke det ut. Nei, men. Ok, skal vi se. Kan du sove til, for han er ikke der. Havak er ikke der. Nei, han er ikke dit. Blå, din svenn, equipped-kappen. Ingen av seg folk er her. Det var strength, sånn. Hvorfor er vi her? Nå stikker vi opp i Veldode for Vins, sjekker om det er noen der. Jeg tror det er en der etter en kron. Hvem? Veldode for Vins. Mulighet for en Dr. Breaker, hvis... Jeg vet ikke om han er der. Jeg husker det ikke i huet utenått. Ja, men det kan du jo se, bare. Galion.
Ja, han trenger jo så klart. Hvis vi klarer å finne han, så har vi jo... Han viser sitte på mappen mitt, han. Jo, hvis han har klart med solen, ass. Ja, han var med ut. Hvor var 40 folk, da? Han like ille som han der sja, liksom. Han verre, tror jeg. Han verre, ja. Okay. Han har mer håp, i hvert fall. Jeg tror det 301 på en millioner, eller sånn. Kanskje. Det liksom sånn alt håp om han soloen, bare sånn... Bort. Nasra Spottide, hvor skal du drepe? Ja. Hvor han da? Åh, han helt oppi der. Ok, vi stikker og sjekker om han der. Det bare hudet mangler her, så... Ja. Det har vært kondor i. Skal vi se, Londebull, han er ikke her, Dr. Breaker, hudessa. Nei, de er ikke her, hun er ikke der. Denne er der, denne er ikke her, denne er ikke her. Denne er ikke der. Murlocks er ikke her. Den er ikke her, Gullock er... Er Gullock her? Nei, det er den ikke. Call Tick the Blights. Nei, heller ikke her. Oi, det er quest. Hva er quest? Det er ikke noe quest. Hva faen var det måtte være? Ok, jeg kan høre på den senere. Jeg er ikke helt i humør for å høre på noe story akkurat nå. Ikke akkurat det besten kan gjøre midt på morgenen når det er trøtt. Nei, nei. Har du sjekket? Ja. Står inne på lille huset sitt. Det blir 24 timer ennå. Ok, skal vi stikke opp at her da? Inn i nye stelle. Sos-stelle. Det blir lengre enn 24 timer, ja. Det er masse tåke her, Agit. Bort med seg. Ja, Coastal Level er det, hva faen? Det er gitt, altså. Den tørren du den er, sikkert ikke. Jeg skal ha tatt av disken, da. Ja, det er lekebåten, altså. Hva er kiste der? Jeg vet det. Den er låst. Du må slutte med kister og sånn, da. Nei, det var ikke, da. Det er bare veldig... Det er jævlig å finne med det. Ja. Før skal du finne noen hele tiden. Mhm. Ja, det var før, men nå liksom... Nå er de slemme, da. Husk at dette er det stedet du gitt og gjør for sett det, da. Fy faen! Hæ? Hva satt meg her? Åh, ta godt av deg. Hva? Strekket til. Åh, det er orgasm, ass, fy faen. Hva hadde du sammen, like, orgasm? Nå dropper du monten, ok? Hæ? Jeg går en sånn dungeon som skal droppe mont. Jeg dropper ikke monten, der. Bæsjen der, ikke? Du, jeg får ikke lov til å være så heldig du uten oss. Rå, mon. Jeg rådde 30 bare, da var det en liten sjanse, men jeg var lengre av snøbel, da. Ja, skanna her. Her er faktisk så vanskelig å... Nå er det follow av deg, jo, helvete. Nå går bjørn, for det er mer lykket, sant? Åh, bjørn. Åh. Åh, bjørn, bjørn. Åh, det er sånn jævla skinn dritt. Ja, det er det. Det er det jeg prøvde å få tak i et par ganger. Se på Volok, vet du, og skal vi se hvordan Volok er. Skal vi se... Jeg prøvde å få tak i et par ganger. Åh, 191, flaut, du ser på, altså. Torket, så seriøy. 191, da begynner det å bli ganske dårlig, altså. Du tror ikke det er lenge siden han har vært der, enten det er så noen som har vært og dreft noen folk, for det mangler noen der. Nei, det er fire. Vi skylder på det, ikke av buffs. Jeg er sjuk på det. Du skal stekke krit. Jeg gjør det. Ikke du. Eller du også, da. Ok, da. Hva faen, dette sammen var det jævlig godt å sitte nå, egentlig. Jo, prøv å ligge sånn her. Det føles ut som Alex. Nei, jeg får ikke ligge sånn her, Alex sitter, vet du. Ok, her er det noen folk vi må ha Echelon. Vi kan prøve henne at... Jeg er bak deg. No! Mammon! Det er min! Han droppet deg. Det er da vi begynte å si på jobb, vi da. Vi drar jo kjem inn på nettavdelingen. Ja, det var da. No, man! You are kid! No, man! Jeg er en kjellem, du ser dette. Det er jo syvlig baggen. Mammon spam. Og så er det en spesiell sang vi synger på. Ah, ja, ja, ja.
har fire fedelære ståle og en gammel parasalmetore. Det den beste I byen! Den sangen var så rar. Eivet, jeg får begynne å synge den fløyta mi. Han fedelæren som synger fløyta mi, har du sett den? Ja. Hva kvalm den Nei, så sjukt du har blitt! Den sånn, der. Nå får du faen meg få I det med fest! Hvordan fløyta mi, hvordan er det? Hæ? Hvordan den egentlig? Jeg sa det da, vet du. Du, jeg lurer på hvor mange G-Wide-filmen din på nå, ass. Ja, da lurer jeg på stakkars hardisk, sier jeg. Kanskje vi skal avslutte da, og gjøre den igjen? Ja, snart. Vi ser om den siste raven her, da. Ja, kan vi da. Den har sikkert avsluttet seg selv, den da. Hva da? Den der videoen. Nei, den gjør ikke det. Hva som heter det da? Alt blir en digge tjukk klump på en film. Ja, det noen bev. Stygge møkk, altså. Vi kan se til den hvite duden. Han mangler. Den hønnen, da? Katter. Den helt oppi her. Helt oppi hjørnet. Klint oppi enden av mappet. Faen slående, altså. Jep. Han en sånn forvist jævel som ikke klarte å gjøre en dritt på skolen. Loremaster, det der du får ved å gjøre alle questene på hele spillet? Ja, det vel det. Det sjukt, altså, at du klarer det. Hør du ut kilometer, for da må du gå I elven og ta på den questene liksom. Du har der, som du stikker til... Ja, fy... Jeg fikk liksom samme burn som Marius fikk, for det begge vi gjorde det før denne Ashimen-splitten kom, sånn at... Ja, men Alex, holdt du klart alle sånne questene som du får nå I Nyestelland? Jeg har ikke gjort dem opp, at nei. Det har jeg gjort. Det ikke jeg giddig. Det ikke noe vits, liksom. Jo, det da. Det jo bare chillots, da. Faen, men jeg hadde titteren, når den jeg skulle ha. Åh, kommer jeg vet opp nå. Jo da. Jeg faen ikke noe mer her, vet du. Har du spist kjeks? Hvis du vet, jeg har gjort 10.000 quests. Her nedi. Vi trenger folk nedi dette nederste stedet vi nå. Nederbe. Det bare der vi har hatt folk å finne. Ja, men nå begynner folk på Kims å komme her, da. Yes. Nei, gjør de ikke I helgen. Hvorfor står det en bil og lyser utenfor der, og det lyser inn her, men der slår vi... Inbred! Sjefen. Har han... Det gutt på land. Har han lyst på? Grått? Han må bare stå, parkere akkurat riktig slik at alarmen går, så han finner ut hvor lang tid han får purken kjem. Så at neste gang så vet han hvor fort han må flyge. Børn, liksom. Hei, pus! Kom da! Hva det pikker her, va? Kom da, pus! Nei, stakkav! Han hater meg. Hater meg. Nå kan jeg godt ta livet mitt, da. Sånn drama, da. Det digger buske, dette der. Du var så høyt oppe, ja. Nei, jeg flyr litt lenger ned, må. Du. Kan godt. Selv om den ikke varer I sted, så det lov til å spanne nå, så det... Jeg hater den ikke for det. Jeg elsker den for det. Faktisk. Ok, vi kan starte med Krull the Blade. Den tror jeg at du mangler også, jeg husker ikke. Ja, må ha den. Men jeg feilet hardt på I stedet. Dette blir sånn skikkelig WoW-maraton, dette for de som kjeder seg hardt. Hvis noen finner tid til å se på alt dette, så det respekt. Nei da. Men faen blir rart du sier. Jep. Skulle du liksom være her? Ja. Rett til levelingsstedet. Har du skannet den? Jeg har ikke skannet på den. Åh. Fortsatt likte hostat. Får ikke lov til å bli fresk helt med en gang, vet du. Skal pines litt til. Han her mangler jeg. Han på loading screen på hvor. Åh, han her. Ja, gud. Åh! Hardspill. Hvem det du skal ha tak I egentlig? Åh.
Åh, oh, ska alla komma på mel? Jävla tapare. Kan får du tänka någon? Vänta då. Alla som går på mig. Väl, ja. Det är så hänt jag gillar snart besöker hon. Vem? Random så random. Vad var det med 40 som är 60 år kanske? Vad är det då? En tapare som går på mig. Jag har inte recruitat friend, vet du. Det må han vara. Du har glömt 60. Frys din jävel. Du har varit level 50 och 60 på samma dag, vad fan? Ja, friend. Och så spelar du helt ja. Recruit a friend. Och så spelar du helt ja. För jag tror jag sett dem på en dag. De borde ligga på första och andra snart alltså. Andra och tredje. Tiende och tolte på total. Egentligen så är det sånt att Gilmasen ska ligga på överst, men... Vi skyller på at jeg har gjort insane. Det ikke noen regel om denne, Marius. Det har alltid vært sånn at alle gilds jeg har vært med, i hvert fall. Alt sånn, Gilmas har alltid vært øverst, men jeg har vært lat, ikke sant? Nei! Ser vi helt an på hva Gilmas har driver med, da? Ok. Overhovedet. Du får ikke tro at det er noe krav, liksom. Skjønner hva jeg mener. Hæ? Gilmas har frippel, eller er frempelt ordet i... I det hele tatt, frempelt, det heter det. Frempelt, ikke... Nei, jeg tror ikke... Altså, han har hvertfall femdoblet så mye som alle i gilden. Nei, jeg er ikke spennende, for han er gildmester. Han brukte vel lang tid på drapa, ass. Ja, så er det en taper bak her som ikke klarer å lære en drit. Gå på skolen, din pus. Det er ikke min. Nå er du trøtt. Nå er det slåbert, altså. Nei, jeg er sikker på den, da. Hva skal jeg nyte i det, da? Hva? Skal jeg nyte i det, da? Hvem da? Å, det skal jeg. Ok, vi kan sjekke en rosa duden, da. Vær så god, mest. Ikke gi den stakkars katta pikk i ræva, da. Stakkars pus. Skal jeg kjøpe mer? Der var den der. Hva da? Den der duden. Få opp en droppe pet da til han. Droppe han pet? En droppe pet. Oi! Hylene fordømmer hadde petten min. Jeg er dev snart. Ja, der da. Faen. Jeg beklager, men jeg må skyte den uti. Må skyte den uti vatten snart. Si ha det til han. Nei. Ikke prøv med krokodille, ok? Sånn. Attack, din taper. Oi, nei. Du får ikke lov til dette. Attack, mye liv fra petten min, så det er ikke akseptabelt. Nei. Hvem har sagt at du får lov til dette? Jeg stønner, ja, så da. Det er så jævlig artig med en dunn her, den kan interrupte alt den driver med, så jeg liksom får ikke gjort en dritt. Åh, lover. Jep. Taper. Gå og legg deg. Det er liksom godt bare legge seg ned på i sykehussenga, for da skal faen meg rispåne snart. Ok. Alex, det er to pizza mitt råd, så da var det en av deg. Ok. Hvor er det spikken av her? Jeg har hørt deg. Hvor er det angripe? Dumb shit. Hva er det etter? My god. Det er drapte faktisk. My hero. Fokk snum. Si ha det til henne, for noen fyken. Du drev å drepte fjerde, jeg tror du hadde 11 dollar og sånt. Så hadde jeg skrivet. Hvorfor sånn at han er da? Jeg skulle trykke på E for killshot. Åja. Så bommer jeg. E avbredder. Nei. Jeg trodde du først var her, men bare faen, jeg har ikke sånn lyd. My bad, liksom, eller hva er det opptatt, kanskje? Katten som gjør, tog på kjøkken, så jeg kan... Ja, det kan jeg slette flere ganger. Så jeg katten er i tiggehømmer så fort den er på kjøkkenet, vet du. Å,
Åh, oh, yes! Er det det der? Var det noe nice at det? Ja, healing girl. Du! Faen, en måtte gå på krokodilla, vet du, jævla! Sorry hvis jeg blir borte nå, men... Åh, ja, det var den der... Som så man har masse pets. Da blir petten jævlig aggressiv, så går den på helten ser. Åh, det er litt plagsomt. Fordi jeg brukte den, for de gjør mye damage på den døden. Jeg skal ikke ha noe å si det. Jo, altså jeg brukte den på den der Elita, liksom. Eller Rearen. Jeg skal være slått av nå. Men skinne, gjet i hva faen? Ok. Åh. Jeg gidder faen ikke å resette den. Ja, men la deg glass, jeg var gul. Jeg har lyst på pizza, men jeg gidder bare ikke å gå og hente den, da. Nei, jeg vet jo ikke. Hæ? Jeg tenker glass med vann. Ja. Vær så god. Her var det monkey og her. Ja, vent på meg. Nei, ikke du. Vent, jeg vil ha monkey også. Ja, du rekte, det er greit. Da skulle ikke vi egentlig avslutte den jævla greia siden vi var oppe i Tomlom Steps. Hæ? Skulle ikke vi egentlig avslutte fingrene siden vi var i Tomlom Steps? Jeg har aldri gått med på det. Jeg liker å filme, det er kjekt å få med. Ja, plutselig så blir det... Alex, skal jeg lage pizza av det? Gidde det? Ja, jeg har best gående snus her. Nei, jeg har gått av å gå litt selv, så jeg skal ta det etter jeg knerta han her, sa vi. Men du må minne meg på det, for jeg er dum og glemmer det, altså. Ja. Oi! Ja, han har grå på meg. Han grå på deg? Ja, men jeg tror jeg får lurt at du har det, men jeg vet ikke. Grå på deg? Jeg skal ikke være grå på deg, vi har jo i gruppe. Det kan hende, for jeg logget ut, og så startet du det. Åh. Ok, da gjør vi... Hold det stilt, ok. Bare feint, det... Jorgen? Ja? Husk nå... Koden til nettverket. Ok, kan du... Nei, under ruteren. Hæ? Gå på den, du. Under ruteren. Bare gå på den litt. Dismiss petten din. Nei, jeg kan ikke dismiss den. Jo, så flyg det også, hold i agro. Og så får jeg den i farge. Men altså, du må bare vente litt. Nå la meg... Nå må bare vente til den blir... Åh. Oh. Something to loot, I see. Jeg har vært i dungeon. Jeg har søkt i dungeon så lenge nå. Vi mangler healer. Yes! Ha-ha-ha! Du tok meg skimmelt den her. Har du fått den enda? Nei, jeg får ikke noe før du har gått ut av combat og søkket av. Det er 5000 gold. Du må stikke, eller så får jeg den ikke. Du skal ha faen hvis den bare står stille, så ingen angriper. Ja, så nærme. 99736. Oh my god. Fakt hun? Nice. Nå har jeg gått ut av combat, så... Får gå ut du også, da. Jeg gjør det. Lol, nå måtte den flyge, lol. Nå får dårlig kondis. Nå! Fytte kjøtten ut, det er det verste. Og så legger den seg neppet da, jævla slekker. Åh, jeg får putte rare. Rare. Hvem var det du fant nå, ja? Skitikk. Skitikk. Visst. Aktiver Windows nå. Nei. Hold deg stilt, den jævel. Jeg gjør noe nå igjen. Den bruker den bare litt lenger. Åh, dobbelt spam, tror jeg. Jeg kan interrupte den. Nå må vel merke å være litt nærmere når den bruker den, da. Jeg spotter ham på kartet nå. Han kan droppe mount, da. Ja, men det er en world boss. Hvem da? Galleon. Jeg kan sikkert skaffe, eller prøve å skaffe gruppen. Jeg gjør det. Skal vi da? Jeg gjør det. Han trenger noe jævlig. Det er ikke noe. Altså, det er jo et skimt å drape, men det er et annet. Men det er vel det. Pluss at han dropper jo mount også. Ja, men altså, det er 1% dropp, men det er bare 19, da. Ja, klart det. Også kan du få sånn der... Du kan få bag med epigrener. Hitter når du 496. Jeg skal lage på crazy, for da bare kan søke pick.
fjorden der, virkelig. Ja, to ganger. Jeg prøver. Han har prøvd to ganger, jeg så på det, jeg ble kvalm to, to år. Litt lenger. Nei, jeg hadde så litt jeg liker det. Wow, great! Get the fuck out of my life! No, never. No! Then I have to kill myself. Yes! No! Sånn er jeg klart å kille deg, Matt. Jeg har mer... Jeg er den som på laget som har mest HP. Ok, det var en dårlig sier vi. Jeg har 200 på nå. Du, står du liksom, eller... Alex, eller Jakob, er det en gruppe? Ja. På livet er en sånn selvfølgelig impertek. Så vi kan invitere deg. Ja, for da, jeg skal være... Altså, rally, da skal jeg bare lage gruppa, eller... Gjennom til Assassin, eller... Assassin Leader. Der døva driten, vet du. Det er driten med questen sånn da. Droppa kule henne en gang. Kan jeg sjekke om det noe... Har du kule her? Om den oppe? Kan jeg sjekke om den lever? Det ikke kule, jeg. Sikta veldig ofte får den inn, så ser man lever. Så kan jeg bare prøve å lage gruppa. Og da skal du da filme. Åh, den musikken også, faen. Au! Alex, går du mot Galena? Jep! Bra, hva kan jeg sjekke for folk? Nå er du sa fra festen, sier jeg til. Skaffe folk, skal vi... Eller, for det ikke er det. Du tenker. Jeg gikk egentlig instans, jeg skjønner det. Det er sikkert vanskelig å skaffe folk til det. Jeg lurer på hvor langt unna den skammeren jeg tipper på, det er drit langt. Jeg så den fra dungeon jeg i nå. Jeg tror jeg vet hvilken dungeon du i, så... Brewhall eller noe det heter. Brewery? Japp. Har du funnet den? Det står at alle tre er bak meg, sin i byen. Brewers! Det er ganske kraftig feil, for når jeg var brewery, Stormstop brewery. Det er det nå, ok? Jeg livet instansen, for det er noen bare skikkelig fucktards. Ja, jeg er god nok, ja. Skal vi filme den, ja? Jeg filmer opp better nå, hvis jeg skal... Ta kanskje lage en ny film, da, eller? Stopp. Jeg bare kutter den. Vi editerer det som ikke trengs å være med, vet du. Ops da. Det var litt feil, men sammen, da. Du bør se den nå snart, hvis den er diger. Han står god da. Der er den der. Nei, glem det. Han er ikke her da. Han er jo ikke her. Har han drept alt? Nei, han er ikke her i det hele tatt. Han sto på kartet. Her sto han, hvis det her er riktig, ikke sant? Så var han en rundning her. Ja, men altså, om han levde det. Om skannet midten på bildet, eller om det er sånn kartet? Var du i en dungeon når du så den? Åh, der ja! Nei, jeg var like ved å gå inn i dungeon. Fant den? Jeg fant ringen. Ja, men altså, fant du person? Nei, nei, ikke der. Oi. Akkurat når jeg gikk inn i dungeon, ikke sant? Da var jeg på vei ned hit. Ikke sant? Og da så jeg at han sto der som en sånn jævla kodos, og så jeg på mappet, ikke sant? Og da sto det at det var han duden. En rød ring? Eller? Nei, det er sånn som han der Skada Anger har den samme hvite ringen rundt seg. Ja. Jeg skjønte ikke helt hva du mente med ring. Nei, det er så farlig. Sånn er det ikke viktig, det er vel. Sånn er ikke det her nå? Nei. Hva er det slags størselighet da? Jeg har ikke hatt noen inne her. Matt Arne. Matt Arne, var det det du sa? Ja, Matt Arne, ja. Arne ble klonet. Men nå skal jeg gjøre ferdig denne drittquesten. Skal vi se. Hvem faen skjer da? Katta. Katta på mensen. Hvis du får ta pizza før kattebiheten opp, altså. Ja, jeg får vel stikke og hente meg pizza. Vær så god. Jeg minner på det igjen. Nå tar jeg filmingen på pause for en stund her, så sier vi ha det for nå hvis det ikke blir noe mer. Ja.